fisker. Luftige kåpet. Nei, det er gul fisker. Nei, jeg vet ikke hva, det er vanlige fisker. De må jo ha lang tid siden, så jeg husker å svømme tilbake der de... Ja, skjønner. Er det sånn som våre tjenester med våre? På en måte, for vi har jo samme bein at vi har utviklet oss fisker. Det er bare det. Ja. Det er vanskelig. Det er kjent jeg ikke måtte motta en take-up her, eller? Ok, men kan si at han har døren om